Jeg er Ola Onsrud. Jeg er siviløkonom og lærer ved Fagskolen Innlandet. Denne videoen er ment som en introduksjon til fagområdet eller delemnet kalkyler. Det finnes en rekke videoer fra meg som går inn på ulike kalkylemetoder og anvendelse av disse i ulike næringer og bransjer som bygger videre på det vi skal gjennomgå nå. Målet med denne introduksjonen er at du skal få en kort og oversiktlig introduksjon i hva en kostnadskalkyle og priskalkyle er, og formålet med disse. De faglige forutsetningene som ligger til grunn for å kunne følge denne videoen er god forståelse av bedriftens kostnader og hvordan bedriftens kostnader beskriver forbruk av innsatsfaktorer i bedriftens virksomhet, og at kostnadene måles opp mot salgsinntekter og pris. Videre er det viktig at du kjenner til oppsett og innhold i resultatregnskapet og i et resultatbudsjett. Tenk deg nå at du har en møbelbedrift. Du har fått spørsmål om du vil produsere og selge denne stolen for kroner 150. La oss forutsette at du har ledig kapasitet. Hva gjør du? Hva er det viktigste for møbelbedriften? Det viktigste over tid for all privat virksomhet er å sørge for at inntektene er større enn kostnadene det skal til for å skape dem. Om bedriften ikke får til det, så vil den jo ikke ha livets rett, og vil etter hvert opphøre å eksistere. Så hva består bedriftens salg av? Jo, det består jo av prisen på stolen ganger antall stoler som selges. Jo flere stoler, jo høyere salgsinntekt. Og disse salgsinntektene, det er jo de som må dekke bedriftens kostnader og gi bedriften et positivt resultat. Skal vi tjene penger, må derfor prisen for stolen være høyere enn kostnaden. Og hvordan kan vi finne ut av dette? Jo, da må vi finne kostnaden per stol. Og hvor finner vi noe om bedriftens kostnader? Jo, det finner vi jo da i resultatbudsjettet, eller i resultatregnskapet til bedriften. Så det vil jo da være utgangspunktet når vi nå skal se hva det koster å lage denne stolen. Her er summen av budsjetterte arbeids-, drifts- og finanskostnader, som er lik 8 310 000. Disse kostnadene må fordeles til hver stol. Den enkleste måten å gjøre dette på er å telle opp antall stoler som skal selges, og deretter dele bedriftens totale kostnader på antall stoler. Og da får vi en kostnad per stykk på 193 kroner og 26 øre. Bør vi da ta ordren når kunden vil betale 150? Jeg håper svaret sier seg selv. La oss nå se på noen flere eksempler. La oss si at vi produserer slike pappkrus. De totale kostnadene våre for å lage slike krus over et år er 950 000 kroner. Og vi ønsker å ha en fortjeneste på 50 000. Noe som betyr at vi totalt må selge slike krus for 1 million. Vi har en kapasitet til å lage og muligheter til å selge 500 000 slike krus. Hva må vi da prise kruset til for å dekke inn kostnadene våre og tjene 50 000 kroner? Vi må ha 2 kroner per krus. La oss se på et annet eksempel. Dette er Mekanikk AS, som selger produksjonskapasitet. Sum arbeids-, drifts- og finanskostnader er 10 millioner, og ut fra kapasitet og produktivitet kan bedriften selge 10 000 timer. Hva blir timekostnaden bedriften må dekke inn gjennom sine oppdrag? Jo, timekostnaden, den blir kroner 1000. Jeg håper du så dette. Her har vi Truls budbil. Truls trenger årlige driftsinntekter på 1 million kroner. Markedspris for et budbiloppdrag er kroner 500. Hvor mange kjøreoppdrag må Truls ha for å nå driftsinntekter på 1 million? Han må ha 2
1000 kjøreoppdrag. Alternativt kan vi i stedet spørre hvilken pris Truls må ha per kilometer for å klare 1 million i driftsinntekter dersom han planlegger å kjøre 200 000 kilometer. Og hva blir det? Jo, det blir kroner 5 per kilometer. Tenk deg nå at du jobber som kursholder innenfor et fagområde, og at du trenger en årlig driftsinntekt på 1 million kroner for å kunne leve av dette og dekke kostnadene dine. Du har en kapasitet på å selge inn og holde 100 kurs i året. Hva må du da ha i gjennomsnitt per kurs for å få til det her? Du må ha kroner 10.000 per kurs. La oss nå se litt mer på hva en kalkyle er eller består av, og hvordan den kan være bygd opp. En kalkyle handler om å beregne kostnader og priser ut fra tilgjengelig tallmateriale som vi kan hente fra budsjett eller regnskapstall, intern statistikk og registrering av data i bedriftens ulike funksjoner eller på bedriftens produkter, og kapasitetsdata for personell, maskiner, utstyr og lignende. I tillegg har vi to hovedtyper kalkyler ut fra bruk. Vi har forkalkyler som vi bruker for å beregne kostnader og fastsette priser når vi skal svare på en forespørsel, lage et tilbud eller skal ut og selge et produkt eller en tjeneste. Etterkalkyler derimot handler om å regne ut når varen eller tjenesten er levert og se om forkalkylen traff. Gjennom etterkalkylen kan vi samle erfaring som kan brukes til å forbedre forkalkylene våre. Det finnes flere ulike kalkylmetoder. De kanskje mest brukte er divisjonskalkulasjon, hvor utgangspunktet er fakturert salg eller aktuell kostnad, som vi deler på antall solgte enheter, som stykk, timer og lignende. Metoden egner seg best når bedriften selger en ting som eksempelvis timer. Ofte ser en at beregning av timekostnad kombineres med øvrige kalkylmetoder, som eksempelvis tilleggskalkulasjon. I denne metoden er utgangspunktet produktets direkte kostnader, og en bruker tilleggssatser for å beregne indirekte kostnader som beregnes fra bedriftens budsjett eller regnskap. Tilleggskalkulasjon deles i to hovedtyper, selvkostmetoden og bidragsmetoden. Den siste aktuelle kalkylemetoden skal jeg ikke si så mye om her, men det er ABC-kalkylen, som er en aktivitetsbasert kalkyle. Det vil si at indirekte kostnader fordeles til produktet ut fra kapasiteten det krever i bedriftens ulike aktiviteter eller funksjoner. Divisjonskalkulasjonen har vi alt sett flere eksempler på. Denne metoden passer, som vi allerede har vært inne på, best i bedrifter som selger kapasitet i form av timer, oppdrag og så lignende. Dette er ganske vanlig i ulike servicebedrifter, men også til dels i håndverksbedrifter. Det er viktig å huske på at antall ansatte, kapasitet, organisering og ikke minst produktivitet i tillegg til markedssituasjonen avgjør antall timer per år bedriften kan selge. Ved siden av solgt eller produsert kapasitet er resultatbudsjett eller regnskap utgangspunktet vårt. Hva koster en time i denne bedriften? Kalkulert timepris blir driftsinntekter delt på forventet solgte timer. Mens kalkulert kostnad per time blir budsjettert kostnad delt på forventet solgte timer. I tilleggskalkulasjon har vi en helt annen tilnærming. I denne metoden tar vi utgangspunktet i produktets direkte kostnader, som er de kostnadene vi kan måle direkte ved å undersøke produktet. Dette vil normalt være materialene produktet består av, og arbeidskostnadene knyttet til selve framstillingen av produktet. Deretter legger vi til indirekte kostnader på produktet i samme forhold som det er mellom direkte og indirekte kostnader i bedriftens resultatbudsjett. For å få dette til må vi skille på direkte og indirekte kostnader i bedriftens resultatbudsjett for så å beregne forholdet mellom disse. Dette forholdet kalles en tilleggssats og beregnes som sum indirekte kostnad ganger 100% delt på sum direkte kostnad. På tilsvarende måte kan påslag for tjeneste som normalt beregnes av selvkost, som er summen av alle kostnadene, vi tar resultat før skatt,
ganger med 100% og deler på selvkost, altså summen av alle kostnadene. Neste steg blir da å beregne de direkte kostnadene på produktet og bruke tilleggssatsen for å beregne indirekte kostnader og påslag for tjeneste for å få fram produktets kalkulerte pris x merverdiavgift. Som nevnt innledningsvis kan jeg tilby mange videoer som tar for seg tilleggskalkulasjon og som går langt mer i dybden og viser både selvkost og bidragsmetoden anvendt i ulike bransjer. De fleste videoene er tilgjengelige på YouTube, og alle er tilgjengelige gjennom undervisningsoppleggene mine her på Fagskolen Innlandet. Ønsker du noe mer om divisjonskalkulasjon, anbefaler jeg at du ser på disse to videoene. Da håper jeg at du har nådd målet for vår korte gjennomgang og introduksjon av produktkalkyler. Takk for meg, og lykke til i arbeidet med kalkyler.